Da skal jeg rette på en variant av oppgave 4410, side 125 i boka. Vi har en bil med en masse på 1200 kilo. Den kjører opp en bakke. Da liker jeg egentlig å lage en tegning. Så vi har en bil som kjører opp en bakke. Bakken er 200 meter lang. Så jeg kan tegne det sånn her. S er lik 200 meter. Og så kan jeg tegne høyden. Høydeforskjellen er 15 meter. Så den kjører opp en bakke, og da sier jeg at det er H2. H2 er 15 meter. Og H1 er 0 meter. Da velger jeg. Det er det som gjør det enklest når jeg skal regne på potensiell energi, det er jo at den ene verdien er null, og da helst den ene høyden er null, og helst den laveste. Når bilen kjører oppover, er trekkraften fremover 1100 newton, så jeg har en trekkraft F, og F er 1100 newton. Luftmotstand og friksjon er til sammen 700 newton, så jeg har da en. Jeg kan legge merke til at jeg tegner piler litt kortere enn F, for å vise at R er kortere, er mindre enn F. Og nederst i bakken har vi en fart, så her nede har vi V1 er 25 meter per sekund. Så jeg bruker indeks 1 og 2, 1 for starttilstand, 2 for sluttilstand. Da har jeg vel egentlig tegnet all informasjon fra oppgaven. Og så er det første spørsmålet, hvor stor kinetisk energi, jeg kan egentlig skrive det her, 1200 kilo, så har jeg alt samlet på samme sted, og F er lik 1100 newton. Så hvor stor kinetisk energi har bilen nederst i bakken? Da har den en kinetisk energi som jeg kaller EK1, som er en halv MV1 i andre. Det blir altså en halv gange 1200 gange 25 i andre. 25 i andre som betyr 25 gange 25. Så da tar vi det på kalkulator. 1200 gange 25 gange 25 og delt på 2, 375. 375.000. 375 tusen. Vi kunne skrevet det i standardform. Det er noe. Det er ikke så ille stort tall, så jeg velger bare å skrive det i vanlig som et tall. Hvor stor er økningen i potensiell energi? Da må jeg regne ut potensiell energi i starttilstand, potensiell energi i sluttilstand, og så ta forskjellen mellom de to. Så jeg begynner med EP1, som er MGH1. H1 er 0, så det blir 0. 0 joule. EP2, det er MGH2. Og det er da 1200 ganger 9,81 og ganger 15. 1200 ganger 9,81 ganger 15. 177 da. 177.000 joule. Og da skriver jeg, jeg ble spurt om hvor mye den potensielle energien øker, så jeg skriver økninga. Jeg skriver EP2 minus EP1. Selv om EP1 er 0, så skriver jeg det for å vise at jeg skjønner hva jeg holder på med. 177.000 minus 0, så det blir 177.000. Hvor stort arbeid gjør trekkraften på bilen? Trekkraften F og strekninga S, hvis jeg ser på strekninga som en vektor,
Så är de i samma riktning, i samma riktning. Så arbetet av F, som jag kan skriva WF, det är F gånger S. Alltså den här formeln gäller när kraften och sträckningen är, alltså kraft och bevägelsen är i samma riktning. F har vi fått veta är 1100 newton och sträckningen var 200 meter. Så det blir 220 000 joule. Det är arbetet av träckkraften. Lägg märke till att det är en störelse, alltså det är liksom i samma störelsesorden som det vi har regnat på kinetisk energi och potentiell energi. Får se, spørsmål D. Jag måste nästan ta och klippa ut i spørsmålen här. Så vi får dem, så vi ser dem på skärmen. Här. Spørsmål D. Hvor stort arbeid gjør luftmotstand og friksjon? Så det blir samme, eller det blir nesten det samme, de er i motsatt retning. Altså, luftmotstand og friksjon, som jeg har kalt for R, en samlet betegnelse, benevnelse, og S er i motsatt retning. Og da blir det nesten samme formel, men vi må se på det. Det blir negativt, altså det blir minus R gange S. Så det blir altså minus 700, og det er egentlig litt intuitivt, for at den kraften i motsatt retning av bevegelsen, så egentlig så stjeler den energi fra, den tapper energi fra bilen. Så det, og dermed så får vi, altså tapper, hvis det tapper energi, så er det et negativt arbeid. Det er energi som går ut av systemet. Så 700 ganger 200. Og det blir 140, minus 140 000 da. Minus 140 000 joule. Og så har vi spørsmål E. Hvor stor er den mekaniske energien på toppen av bakken? Så den mekaniske energien på toppen av bakken, det er det vi kaller for E2. Så hvor stor er E2? Da må vi tenke litt på hva som foregår i under den bevegelsen vi har. Vi starter med EK1. Vi kjenner farta i starten, så vi starter med EK1 og EP1. Så vi kan si at vi kan regne ut E1. Det er EK1 pluss EP1. Ikke sant? EK1 og EP1 er kjent. EK1, det var 375, det var det. 375 000. Og EP1 var 0, så det her blir 375 000 joule. Det er E1. Og for å regne ut E2, så vanligvis hadde vi trengt da, vi kjenner EP2, men vi kjenner ikke EK2. Vi hadde trengt å kjenne EK2. Til gjengjeld så vet vi har egentlig gjort et energiregnskap, så vi vet at E2, det blir altså E1 pluss det arbeidet, altså pluss den energien som blir tilført systemet, og minus den energien som blir dratt ut av systemet. Så hva for noe energi, altså gjennom den ferden opp bakken. Så vi har regnet på det. Vi vet at den blir tilført 220, altså pluss, vi vet at det blir tilført energi fra trekkraften. Det er arbeidet WF, og vi vet at det blir tappet energi fra friksjon og luftmotstand, WR. Det blir altså 375 000. Det er den energimengden vi starter ifra, altså den energien som er
la oss si, lagra, som er lagra i bilen i form av fart og potensiell energi. Så legger vi til 220.000 joule, og så trekker vi fra 140.000 joule. Så alt i alt legger vi til 80.000, så da får vi 455.000 joule. Så det er den totale mekaniske energien på slutten, på toppen av bakken. Ja, det jeg skrev her, tips. Det tipset er egentlig litt feil her. Det må jeg få retta på. Arbeidet du har regna ut i E er lik endringen i bilens mekaniske energi mellom bunnen av bakken og toppen. Men det er egentlig arbeidet vi har regna ut både i D og i E. Det er begge de Å nei, det jeg har hoppa over E-en. Beklager. Jeg hoppa over E-en. Hvor mye er arbeidet fra trekkraft, luftmotstand og friksjon til sammen? Så det er egentlig det som jeg gjorde her. Det er til sammen 220.000 minus 140, altså 80.000. Det var svar på E-en. Så her er vi egentlig på F. Hvor stor er den mekaniske energien på toppen av bakken? Da er det rett allikevel. Det vi har regna ut i E, altså de 80.000, det er endringer i mekanisk energi. Sånn at hvis vi tar mekanisk energi tilstand 1 pluss den endringa på 80.000, så har vi mekanisk energi tilstand 2. Så har vi spørsmål G. Hvor stor er økninga av kinetisk energi mellom bunnen av bakken og toppen av bakken? Ja, da er vi inne på det med at E2, det er EK2 pluss EP2. Så når vi nå kjenner nå har vi klart å regne ut E2 uten å kjenne EK2, og dermed kan vi bruke denne formelen for å regne ut EK2 som E2, mekanisk energi tilstand 2, minus EP2. Altså 455.000 joule minus EP2, som var 177.000 joule. Så det blir 278.000 joule. Det er det den kinetiske energien i tilstand 2 er. Så den kinetiske energien i tilstand 2 er mindre enn den kinetiske energien i tilstand 1. Ikke sant? Vi starta med 375.000, og vi er nå på 278.000. Så det er ca. en fjerdedel mindre. Og det betyr at farta også blir Det betyr at farta opp på toppen av bakken er mindre enn farten på bunnen av bakken. Hvor stor er farta på Da er det det som er neste spørsmål. Hvor stor er farta på toppen av bakken? Ikke sant? Husk at kinetisk energi, det er direkte kobla til fart. Så hvis vi kjenner den kinetiske energien og massen til gjenstanden, så kan vi regne ut farta. EK2 er en halv MV2 i andre. Det betyr da at V2 i andre er to ganger EK2 delt på M. Og da, hvis dere Da er det Hvis dere er trygge på det her med det matematiske bak det her, da betyr det at V2 er kvadratrota. Vi kan egentlig bare regne ut Kanskje det er enklere å bare gjøre det sånn. Vi regner først ut V2 i andre. Så det blir to ganger EK2, som er 278.000 78.000, og deler på de 1200 kiloene. Var det ikke det det var? 1200 kilo. Så to ganger 278.000 delt på 1200. Det blir 463. Jeg skriver ikke noe enhet her. Ja, det er jo egentlig meter per sekund, og det hele i andre. Men det er ikke så nøye med akkurat det her nå.
Men så betyr det da at V2 blir kvadratrot av det her. Så kvadratrot av 463. Så da tar jeg kvadratrot her på kalkulatoren. Og det blir da 21,52, som jeg runder av til 22 meter per sekund. Så det første jeg gjør nå, det er å sjekke at det faktisk er mindre enn jeg hadde i start. Jeg hadde 25 meter per sekund i start, og nå har jeg 22 meter per sekund. Så det er, da er det forhåpentligvis riktig svar, da.